Fy søren, folkens. Jeg er i finalen i Idiotiathlon. Hva sjukt er ikke det? I morgen så er det onsdag. Altså finalen i Idiotiathlon. Og jeg er videre. Men akkurat nå så føler jeg meg egentlig bare veldig stolt og letta. Det er ganske greit, for jeg har ikke vært så nervøs helt fram til mandag. Nå plutselig bare begynte jeg bare, shit, det er finale på onsdag. Hva skal jeg gjøre? Det er jo, jeg har ikke peiling på hva vi kommer til å få gjøre, men jeg skal tippe at det blir både vanskeligere og verre, og kanskje til og med litt eklere enn det vi har gjort til nå. Jeg er ikke helt sikker på hva jeg gruer meg til egentlig, for jeg vet jo ikke noen av øvelsene. Jeg har ikke peiling på hva de finner på. Jeg forventer jo at de stepper opp gamet sitt litt nå da, i finalen, med tanke på hvilke oppgaver de finner på og sånt. Men hvis det er et eller annet, hvis det er om å gjøre å være raskest på noe, så tror jeg ikke jeg gjør det. Det er når jeg skal gjøre noe veldig raskt at jeg gjør det feil. Hvis det er noe du må tenke veldig mye på, noe det egentlig ikke bør være siden jeg er idiotiathlon, så tror jeg ikke jeg klarer det så veldig bra. Det som egentlig gruer meg litt, eller så er meg jeg er litt nervøs for, det er at vi får enda flere sånne her eto-oppgaver. For denne her chili-konkurransen, den gikk jo ikke så bra for min del. Og det er jeg litt redd for, som jeg frykter, det er at vi må kanskje ete larver. Jeg er veldig usikker på hva som kan komme i konkurransen, jeg vet ikke hva de folka kan finne på. Men så det er egentlig det jeg gruer meg mest til, hva de har funnet på. Det har ikke jeg så veldig lyst til akkurat. Jeg har egentlig ikke kjent, jeg visste egentlig ikke hvem Malin var før Idiotiathlon. Nå kjenner jo ikke jeg Murdoch så godt da. Så jeg vet ingenting egentlig om hvordan det er hans sterke og svake sider. Selvfølgelig, vi er cool liksom, så hvis Johnny Boy hadde kommet til finalen, jeg hadde ikke klart det. Jeg hadde ikke taklet og prøvd å slå han, da tror ikke han hadde klart heller. Vi hadde bare stått der og klemmet hverandre, da hadde ikke skjedd en ting. Så jeg er egentlig veldig glad for at Malin kom til finalen, egentlig. Men det som slår meg, det er at Murdrocks, jeg tror han er en sånn fyr som har det veldig i kjeften. Jeg har også en følelse at jeg har et større vinnerinstinkt enn Malin. Mer sånn konkurranse, det skal jeg klare liksom. At han er en sånn fyr som kan tøffe seg veldig når han prater, men så når det virkelig gjelder, så er ikke det sikkert han er like tøff. Men Malin er mye mer sånn smidigere og kjappere, føler jeg. Og mer sånn slange. Hun kan bare komme og bite deg i nakken når som helst. Jeg tror i hvert fall at jeg kan klare å tøffe meg skikkelig opp når det virkelig, virkelig gjelder. I en finale for eksempel. Som jeg skal vinne. Akkurat nå har jeg ingen forberedelser. Jeg driver og lager noen videoer. Jeg prøver å tenke på det minst mulig. For det er jo det hele Idiotiathlon er basert på. Du skal ikke tenke så mye. Så jeg velger bare ikke å tenke noe på det hele tatt. Nå skal jeg bare puste ut. Og ikke tenke på å komme for. Det er jo ingen måte å forberede seg i Idiotiathlon, for du vet jo ikke hva du får. Så akkurat nå så bare velger jeg å ikke tenke på det i det hele tatt. Kanskje jeg skal gå hjem og ete en sjokolade, eller... Jeg er ganske sikker på at jeg kommer til å vinne finalen i Idiotiathlon 2017. Styrke å ha meg inn i finalen er at nå har det gått så langt. Jeg har kommet så langt at nå kan jeg love at jeg skal satse alt. Jeg skal sky ingen midler. Nå er det full guffe. Måka pao. Jeg er 100% sikker. Og kanskje mer. Ikke sant, Berlioz? Ikke sant, Berlioz. Du synes tror jeg kommer til å vinne Idiotiathlon